Der, Jeppe Kjær, velkommen til Bodø/Glimt. Mange takk. Hvordan føles det å ha på seg gul trøye? Yeah, det en god følelse. Jeg ser frem til et godt opphold i Bodø/Glimt. Du regnes som et stort talent hjemme i Danmark. Nå har du vært i Ajax. Hvorfor velger du å dra til Bodø/Glimt nå? Jamen, jeg har været to og et halvt år i Ajax, hvor det har gået meget op og ned. Ikke altid lige min vej. Og så besluttede jeg mig for, eller vi besluttede os for, at vi skulle prøve at se efter noget nyt. Og det sidste halve år i Ajax var heller ikke som forventet, da jeg ikke spillede så meget. Men jeg har lært rigtig meget af at være dernede. Hva var det som gjorde at ting ikke gikk helt din vei i Ajax da? Ønsker jeg til? Hva var det som gjorde at det ikke gikk helt din vei i Ajax? Jamen, det er svært å si. Jeg hadde svært ved å føle meg tilpass. Måske kunne aldri riktig fortsette mine gode perioder. Jeg hadde gode perioder, men de ble hurtig forstyrret. Ja, så har jeg svært ved at komme op på igen, så ja. Og så skjønner jeg det sånn at så du et stort talent, så en ettertraktet spiller, men ennå altså opp i Bodø. Hvorfor har du sånn trua på Bodø/Glimt og det prosjektet her? Hva jeg tenker om prosjektet i Bodø? Ja, prosjektet. Jamen, jeg synes det er helt vildt spennende. Og jeg har vært oppe og vært til møde med dem. Ja, jeg skulle ikke tænke særlig meget, fordi de havde styr på det hele, og hvor de så mig og de der ting, og havde en god plan for mig. Og det betød rigtig meget for mig og for min familie. Og så føler jeg også, at Bodø/Glimt er en familieklub, som også skulle passe godt til mig i det næste step, jeg skulle tage, da jeg har brug for det. Så er det flere danske spillere i Glimt. Har du snakket med de før du tok det valget? Jeg har snakket med Albert. Ja, han havde også kun positive ting at sige om Bodø/Glimt, så ja, og så bare hvordan det var her og være her og sådan noget, så ja. Og så kommer du fra Horsens gamle klubben til blant annet Kasper Junker, som var i Bodø/Glimt. Har du snakket noe med han? Nei, det har jeg ikke, men altså, jeg nåede lige å trene litt med ham, innen han skiftet. Innen jeg kom opp, da jeg var sånn ungdomsspiller. Da nåede jeg trene et par ganger med ham og sånn. Fordi av Bodø/Glimt sine fans som ikke kjenner deg, hva slags type fotballspiller er du? Jamen, jeg er en teknisk god fodboldspiller, som ser spillet godt, og så har jeg et godt drev med bolden, et godt spark og dribler godt. Du er fortsatt ung og regnes fortsatt som et stort talent. Hva er på en måte ambisjonen din i Bodø/Glimt de neste årene? Min ambisjon i Bodø/Glimt? Ja. Det er jo å vinne Eliteserien og pokalen, og så spille en masse europæiske kampe. Du er kommet hit for å spille og bli en fast del av laget. Ja. Det er bra. Jeppe, vi gleder oss veldig til å bli enda bedre kjent med deg etter hvert. Igjen, velkommen til Bodø/Glimt. Tusen takk.